God morgen. Eller god morgen, morgen. Klokka er 10. Har vært oppe en stund, men har egentlig ligget i senga bare og dratt meg i dag. Bare sånn, å, kosa meg. Vil ikke stå opp. Men nå er det på tide å starte dagen, som man sier. Så nå skal jeg lage frokost til meg og Pia. Så det blir en liten toast i dag også. Vi er helt illa på toast plutselig. Hjelpes meg. Vi har også fått den her i posten i dag. Det er en ny sånn snackboks som heter Love with Food. Så ser dere lovewithfood.com, kan dere bestille deres. Så den skal vi få filmet i dag, og så kommer den da ut sikkert i starten av neste uke. Himmelen har åpnet seg med oss. Hjelpes meg. Jeg gikk fra jobben til Pia og inn i bilen, og det bare begynte å hølge ned. Så nå er det sånn der... Det gir en kul effekt på kamera, da. Men det regner. Hvor heldig er ikke jeg? Guro har spist middag sammen med det i dag, og da har det sendt med restene hjem til meg, så jeg slipper å tenke på middag i dag. Det var litt deilig. Jeg er så sliten. Jeg merker nå at jeg har jobbet 8 timer hver dag denne uka her, så det skal bli veldig deilig å bare ikke tenke på å lage noe middag nå. Nå skal jeg bare sette meg ned, kose meg med marinerte kyllingvinger. Ser dere dem? Jam, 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 jam. Så tusen takk, mister det. Sånn ser det ut på kjøkkenet. Nå har jeg fått vaske over alt det vi har kjøpt. Eller det kjelesett og sånt som jeg kjøpte på IKEA. Så nå må det bare settes bort i skapet. Jeg er veldig spent på i hvert fall den stekepanna her. Jeg er veldig spent på. Også den kniven her fant vi på Clas Ohlson i Bergen. Det er en grønnsaks- og fruktkniv. Og de hullene skal da gjøre tydelig sånn at det du skjærer opp ikke henger seg fast på en måte når du... Ikke sant? Innimellom når du skjærer, ikke sant? Så setter ting seg fast på knivbladet. Det skal de ikke gjøre siden det er det hullet. Og så har jeg også ryddet benken. Åh, KitchenAiden. Jeg savner virkelig å ha stekeovn, for det... Uten stekeovn kan jeg ikke bake. Men i hvert fall... Det begynner å bli klart til å filme house tour i hvert fall. Og det er veldig kjekt. Det er alltid greit når det er ryddig her. Som dere ser oppe i kjøleskapet, der kommer vi ikke til å få system. Men sånn er det bare. Sånn er egentlig vi. Noen steder blir det bare ikke system. Noen gang. Og det får være greit. Tenker jeg. Vi kan ikke alle være veldig ryddige, tenker jeg. Fordi at da... Det blir jo litt kjedelig å ha det ryddig hele tiden. Natta, folkens. Natta. Klokka er 2:15. Jeg hadde vært og hentet mamma, og så kom vi hjem og spørte sånn, nå skal vi redigere vloggen og gå og legge oss. Og så en time senere så sitter vi her fortsatt. Vi bare sitter og ser på klipp fra The Late Late Show with James Corden, når han har Jack Hanna på besøk, som er sånn, han har med seg masse forskjellige dyr. Og det er så utrolig kult å se på. Yes. Pluss at James Corden friker helt ut når det kommer pingvin. han er veldig glad i pingviner, så da blir det sånn... Han reagerer sånn som jeg hadde reagert hvis jeg hadde vært i nærheten av en pingvin, sånn at jeg kunne tatt på en. Tenk om du kunne få tatt på en pingvin, da. Det hadde vært bedre enn den gangen jeg fikk ta på en edderkopp. Ja. Ok, natta. Tusen takk for i dag. Ha en flott dag i morgen. Jeg blir tidlig til. Ja, og så ses vi. Jeg har teipet han da.